Det var ny musikk som tok initiativet og koblet meg med Svisjentøne. Og så hadde jeg lyst til å lage et stykke som dreide seg om industri, industrialisering og ikke minst industri som legges ned. Så da lette jeg etter lyder som kunne passe det, og fant et veveri som har maskiner fra 60-tallet som jeg var oppe og tok opptak av. Og så har jeg da, fra de opptakene så har jeg på en måte funnet materialet til stykket. Improvisasjonsmusikeren og komponisten i meg, de driver og har drevet å nærme seg gjennom de årene jeg har holdt på. Så prosessene blir kanskje likere og likere. Også i dette stykket når jeg skrev for Svisjentøne, at jeg vil gjerne jobbe med spesifikke musikere, vite hvem det er jeg skriver for, og gjerne samarbeide, være i prosess med dem, se hva det er for spesielle ting akkurat de kan tilføre til et musikalsk forløp. Og det er jo på en måte en ting som man tar med seg litt fra improvisasjonen. Det er på en måte ikke et verke som en sånn overordnet idealgreie, men det handler også om å finne en sånn praktisk ting. Hva er det vi har her av muligheter som gjør at dette stykket kan bli så bra som mulig med disse musikerne? Altså, utgangspunktet for Svisjentøne var å sette sammen musikere som har veldig forskjellig bakgrunn. Altså folk som har jobbet med, folk som er på en måte klassisk utdannet, med folk som har jazz-bakgrunn. Og også med folk som kanskje ikke egentlig er musikere, men som er mer, men som synes det er morsomt å jobbe med lyd. Altså veldig mange forskjellige type mennesker i et type ensemble. Da. Med den bredden som du har, så virker det som et ensemble som er skreddersydd for, ja, for å jobbe med det. Ja, absolutt, absolutt. Det føltes litt sånn.
Thank you.